Hva er det kollektiv på? Vi har vel rundt 14 personer, 5 rappere. Startet vel... Tror du startet 09? Og, men vi har på en måte ikke blitt seriøse før nå. Og det står for da Being Artful With Style. Morsom at vi er her i Berget for å starte med det. You being dope is wasn't part of the deal. On some bulletproof shit, I'm going in for the kill. Yeah, I've been feeling for your touch for a while. Axel, eller Axe, produsent og han har noen lyden og sånt inn. In the living room, my taste. Cause I love the way you smile, your eyes pretty and your lips too. Talking is orgasm, got me spazzing when your lips move. Mange tror jeg heter Aon, eller Aon. Nei, heter Aon. Det stemmer. Tapen som skal hete Hvem er Aon? Hvem er Aon? Takk, Sian. Nei, altså, tapen skal komme nå i vinter. Slutten av det året her, så kan det forventes at det begynner å komme mer og mer lyd fra dette gjennom. Absolutt. Grenseløs. Jeg liker å... Vet ikke, mange andre tror at rappere ser på det som kanskje å ta risker eller noe sånt, men jeg synes det er egentlig bare naturlig, for jeg hører bare rapp. Jeg hører bare alle musikker. Og fikk liksom mye ros og mye tyn for det coveret, men målet med coveret, eller målet med hele tapen, var bare at du trenger å digge meg som rapper, trenger å elske meg som rapper, men du kommer å huske å faktisk skrive litt. Så det var det som var mitt point. Ja, absolutt, altså. Startet med noen prosjekter. Vil ikke komme ut med dato eller noe sånt, men forhåpentligvis tidlig 20-tall, altså. Jeg har vært straight up lærerik, som først og fremst, altså. Jeg har aldri gjort noe liksom satsa på en måte før, på denne måten, ja. På musikk i det hele tatt. Jeg har alltid vært en dum som bare lagde det hjemme. Men absolutt bra respons, viser at liksom hard work pays off, uansett hva. Og ja, som sagt, lærte jævlig mye, hadde fått nye muligheter åpne for meg, så det er bare gøy, ass. Altså. Soaker opp alt helt annet. Ditt spørsmål, ass. Jeg vet ikke, du må prøve å... Jeg vet ikke hva jeg skal si. Det funker greit, det er bare en utfordring som jeg tar på strak her, og jeg blir jo bare 10 ganger bedre av det uansett. Det er en sjanse jeg føler ikke mange andre produsenter har hatt før. Så det er en måte å gjøre noe nytt på. Så vi starter, ja, vi jobber med alle tapes av de folk har på samme tid. Det er ikke sånn, vi stopper. Så vi jobber liksom med alle vi jobber sammen hele tiden. Så kommer det ut når det kommer ut. Skal vi starte neste om en minutt? Lars Vær. Det er ikke bare en, ass. Det er flere vi tenker kunne vært liksom litt lenger frem på en plass. Jeg føler JR, ja. JR, absolutt. Og han tjener absolutt mer shine. Nei, jeg har det. Takk for Shruggish Booty, ass. Det er ikke bare meningen å sitte og bare liksom kommentere hverandre. Det er faktisk en sang som jeg lærte meg uten at veldig kjapt, da, for å si sånn. Den bare bampa, skjønner du?
det var i år, ikke sant? Ja. Ja, det var helt galt. Det faktisk en av norske favoritter. Men hva heter det låta til Jarle Berghoff? Ja, come on, talk to me. Ja, det var gærlig. Det var fedt. Den er jævlig. Det er min favorit. Det er min favorit. Ja, det er fedt. Det er gærlig. Jeg skal gå soft on den og si at jeg digger Gabrielle ring meg, ass. Jeg skal få det. Det er jævlig bra poplåt, ass. Men det her er kjøpig. Vi hører på mye forskjellig. Ring meg, ass. Det har vært en julebøt, ass. Mm, absolutt. Vi spilte jo blant annet på Cosmo. Det var koselig og hyggelig å kunne få ha noe låt for Bergens folk. Bra stemme. I går hadde vi Baos julebord, og da går det jo litt fort unna. God mat, og så videre, og så videre. Første gang han spiste pinnekjøtt, ja. Første gang han spiste pinnekjøtt, det var god. Men det var god stemning. Shoutout til alle som fucking jobber hardt og gjør sin greie allerede. Ekte.